straks. Vi skal bare ordne håret. Så er det mascara og lukkast, og så er det å slå ut håret, så er det klart. Ja, det vi nå skal gjøre er det å spille inn... ja, hei da, Erik. En viktig fyr. Hei! Det vi skal gjøre er at vi skal spille inn nye vignetten til Kloppens Kalas. Ny serien til Solakloppen. Så nå er vi egentlig godt i gang allerede. Vi har begynt for 2 minutter siden. De holder på å ligge ute nå. Så vi venter på Solveig, som er klar nå. Så er det bare å løpe ut. Da er jeg ferdig med denne. Det er han sa. Her i Voldsløkka og skal filme droneskudd av Solveig som sykler rundt omkring her. Og da skal jeg hjem for å gjøre i stand til gjestene sine. Og det blir en spennende shoot fordi vi skal bruke drone. Den skal fly over Solveig mens hun sykler. Det blir magisk. Rundt hele verden. Ja. Rett og slett. Så blir det en liten twist. Så vi ikke har lyst til å røpe der nå. Du får ikke vite alt. Du får ikke vite alt. Nei. Av oss. Nei, det er Solveig.